Det var en periode av livet mitt hvor alt kunne gikk nedover. Jeg trengte din forståelse og din respekt mer enn noe annet. Jeg fortalte deg at jeg ikke ville snakke med deg. Jeg ville ha respekt av deg, og at du da forteller det videre, så noen andre kan snakke med meg, etter at jeg sa tydelig fra at jeg ikke ville snakke om det. Men det er noe du går rundt med, som du ikke vil snakke om, og helst vil holde skjult, og du føler at alle på hele skolen vet om det, og ser av på deg. Det var naturfagstimer, du snakket om kroppens evne til å reparere seg selv. Naturfagslæreren brukte meg som eksempel. Han sa, når du kutter deg, så reparerer kroppen det av seg selv, mens du pekte på meg. Jeg så på deg, og så jeg bort på læreren min. Jeg følte meg varm og klam, og jeg begynte å skjelve. Heldigvis skjønte ingen av elevene, men jeg så på læreren min, og han så på meg. Når noen gir et så tydelig bevis på at du ikke kan stole på dem, så gir det en følelse at du ikke kan snakke med noen om noen ting. Du føler at ingen respekterer deg. Etter dette, la jeg merke at de andre lærerne på skolen så rart på meg. Det gikk forbi dem. Som de ser på deg som du er unormal, og at det er noe som feiler deg. Når alt du vil lære å føle deg normal og akseptert, jeg skulle ønske meg fra deg at du respekterte meg, når jeg ba om tid og rom til å være klar til å fortelle ting selv. Og at du kunne forstå at en hemmelighet er en hemmelighet.